Double back squat. Jeg vet ikke helt hvorfor den heter det, men når jeg lagde navnet så synes jeg det var en veldig god idé. Og da kan du gå inn til en ribbevegg eller noe annet som cirka litt høyere enn hofta di. Setter hver arm inn her. Har skulderbreddes avstand mellom beina. Og så går du ned. Og da skal det for noen allerede nå begynne å tøye litt i skulderpartiet her. Sånn. For de som ikke tøyer så veldig mye på her, kan dere skyte brystet opp, puste inn og gå litt ut. Da vil du med tøye enda litt mer. Og ned igjen. Og pust inn, og ut. Og du kan tøye både i bryst og skulder, og litt i biceps.